Ja, Geogebra kan også brukes til å løse ligninger grafisk. Ligninger kan jo løses algebraisk ved regning. At du regner ut hva, hva X blir i et sånt ligningssett. Men det går også an å løse dem grafisk. Og det kan du gjøre også i geogebra. Så Hvis du har stilt inn GeoGebra sånn at du ser omtrent det samme som jeg gjør her du går til Så skal jeg da vise hvordan man kan løse en ligning grafisk inni her. Men først må vi ha en ligning. Og her er et eksempel. 3x minus lik. Da okay. gjør vi den her litt stødig. Og feit. Sånn. Så der har vi ei ligning. Pass på mellomrommene. Og Måten du går frem på for å løse denne ligninga grafisk, det er ved at du setter hver av sidene i ligninga til å være y. Så venstre sida i ligninga her, den er da y. Og høyre sida i ligninga er også lik y. Og det vi da får, det er på en måte to funksjonsuttrykk som vi kan skrive inn under her. da. Y er lik ikke stor Y 3x minus 5. Det er den venstre sida av det. Og så får vi ei ligning til, eller et funksjonsuttrykk til, der det står y er lik 15 minus 2x. Jeg gjør det her litt større også. Okay. Så Det første du gjør, da, det er å gjøre om høyre- og venstre venstresida til hvert sitt funksjonsuttrykk. Og Nå kan du da gå ned i inntastingsfeltet og skrive inn først den første funksjon, det, det første funksjonsuttrykket. Y er lik 3x minus 5, ikke 2x. Så skriver vi skrive inn det andre funksjonsuttrykket. Y er lik 15 minus 2ls. Sånn. Så skal vi også vise hva slags funksjonsuttrykk det her er. Du ser at det er to forskjellige linjer som går i koordinatsystemet, som er hver sin graf. Da. Her har du høyresida, og der har du venstresida. Vi må flytte oss litt oppover. Ta den der og så grip fatt i og så trekker du oppover sånn. Og Der ser du at de to linjene skjærer hverandre her oppe. Vi kan jo se hva x og y er der de skjærer hverandre. Men jeg vil ha det sånn at jeg ser at det er et skjæringspunkt. Og for å få markert et skjæringspunkt i Geogebra, så Går du opp hit der hvor vi ser det står punkt, så går du ned til skjæring mellom to objekt. Så, så trykker du først på den første ene linja, og så trykker du på den andre linja. Da ser du at det dukker opp et punkt her. Og Det punktet der det kan vi få vist koordinatene til eller tallparet til, Ved å høyre klikke på det, som du har sett før på en tidligere video, trykker du på 'vis navn', og så velger verdi. Så står det da ved siden av punktet at her, det koordinatet der det er 4,7. Og Fire er da x-verdien, og syv er da y-verdien. Så er det spørsmålet hva er det vi er ute etter når vi skal løse ei sånn ligning som vi har her nede? den der? Hva er det som er løsninga på ei ligning? Jo, Løsninga på ei ligning er jo hva x er. Så løsninga på denne ligninga må jo da bli at x er lik i 4. Og det kan vi skrive inn rett under her.

Så kan man gjøre det man vanligvis gjør når man regner ut ligninger for hånd. Altså algebraisk, som man sier. Og det man gjør da, det er å regne ut hva som blir venstresida, og hva som blir høyresida. Hver for seg. Så hvis vi tar... 3 ganger 4, Så får vi 12. 12 minus 5, det blir 7. Så på venstre side der, så vil man få 7, hvis man putter inn x er lik 4. På høyre side, så står det 15 minus 2 x. Man må alltid gange før man tar pluss og minus. Så vi får da 2 ganger 4. Det blir 8. Bakerst her, 2 ganger 4 blir 8. Da blir det da 15 minus 8 på høyresida, og da blir også det 7. Så en prøve på det svaret vi har fått, den vil vise at både venstresida og høyresida er lik 7. Og dette er noe som alltid går igjen. for Hvis du nå ser på hva de koordinatene, hva tallparet, er for skjæringspunktet, så ser du at det første tallet, altså X-verdien, det er fire. Det er løsninga til ligninga. Mens det andre tallet, altså Y-verdien, det er det tallet du får på hver side når du setter prøve på svaret. Og Sånn vil det alltid være hvis du har ligninger som løses grafisk, sånn som her. Vi skal ikke sette opp noen prøve her. Jeg gidder ikke å vise utregning på det. Du kan regne det for hånd hvis du vil. Men... Dette er da metoden for å løse ligninger grafiske geogebra, hvis du har ei sånn ligning. Ei vanlig ligning. Og noen ganger så vil lærerne ha det sånn at du har merka av på X-aksen og på Y-aksen hvor skjæringspunktet er. Jeg skal vise hvordan du gjør det her til slutt. Det du da gjør, du kan gjøre det på to forskjellige måter. Du kan enten velge normal linje, eller du kan velge parallell linje. Jeg bruker vanligvis å ta normal linje. Og når du velger en normal linje der, så tar du først og trykker på punktet. Og så trykker du på x-aksen. Sånn. Da har du fått ei linje som går rett ned fra punktet til x-aksen. Så kan du gjøre det samme mot Y-aksen. Trykk først på punktet, og så på Y-aksen. Så ser du at du får ei rett linje som går bort og skjærer Y-aksen. Men det er ikke sånn lærerne vil ha det, vanligvis. De vil ha at du har et linjestykke som går fra punktet og ned til X-aksen, og fra punktet og bort til Y-aksen. Så for å få det til i Geogebra da, så må vi først finne skjæringspunktet mellom linjene og aksene. Da gjør du sånn, som jeg har vist tidligere. Trykk først på linja, så på aksen. Da har vi fått to skjæringspunkt her. Og det kan vi bruke til å legge et linjestykke oppå. Så det gjør jeg da nå. Nå går jeg til linjer, og så velger jeg linjestykket mellom to punkt. Så trykker jeg først på punktet, og så på her nede. Så gjør jeg det samme mot Y-aksen. Sånn og sånn. Så når det er gjort, da, så kan du skjule de linjene som vi brukte for å finne skjæringspunktene. Så nå hvis jeg høyreklikker på denne linja her oppe så kan jeg trykke på 'Vis objekt'. Nå står det 'Vis objekt'. Så jeg trykker på den en gang til. Så skjules den linja som lå der, og vi har bare linjestykket igjen. Og Vi kan gjøre det samme med den linja som vi brukte for å finne X-verdien. Høyreklikk ja, Du ser ikke hva jeg gjør nå. Så jeg går hit opp, høyreklikk, og tar bort 'Vis objekt'. Så nå ser vi bare linjestykkene. Det er sånn lærerne gjør. Vil ha det, for det ligner på, på den metoden du bruker når du gjør det for hånd. Det vi kan gjøre i tillegg med den linja, for at den skal skille seg ut fra de grafene eller lin, lin, linjene her, er at du høyreklikker på den linja, går på egenskaper, så går du på stil, og så velger du på linjestil ei stripla linja. Så skal vi se hvordan det blir. Høyreklikk på den. Egenskaper. Hold på linjestil. Gjør den til ei stripla linje. Sånn. Da ser du at uh, Der det skiller seg ut fra de, <coughs> de heltrukne linjene som står ved siden av her. Man har jo lært deg tidligere at du kan uh, endre farge og tjukkelse på de, de, de linjene, i grafene. Så hvis du da går og gjør det, høyreklikk En gang til. Høyreklikk på egenskaper, og så går vi på farge. Så gjør vi den der ene blå, og så litt tjukkere. Fire bruker jeg. Sånn. Så den der gjør vi det samme med. Egenskaper. Fire. Og så f.eks. grønn. Så vil det her se ganske ålreit ut. Så det her er da hele metoden for hvordan du går fra ei ligning til å finne løsninga på ligninga ved å bruke geogebra. Gå gjerne tilbake og så gå igjennom de forskjellige delene av dette, for det ble en ganske lang video. Og prøv å gjøre det samme sjøl. Som, du kan gjøre, som jeg også viser løsninger på i forbindelse med kurset. Det får vi komme tilbake til. Takk for oppmerksomheten.